Regjeringen la fram forslaget om å avvikle fritt behandlingsvalg samme dag som det kom nye tall som viser at ventetidene i spesialisthelsetjenesten øker. Etter å ha gått ned i flere år før pandemien. Interessant nok den minste økningen innen rusbehandling. Konsekvensen av avviklingen av fritt behandlingsvalg kan dessverre endre på dette. I Bergens Tidende i sommer kunne vi lese at over 130 døgnplasser kan forsvinne i rus- og psykiatriomsorgen i Bergensområdet. Regjeringens svar at de vil at sykehusene skal styre hvordan avtalene inngås fremover, og statssekretær Ellen Rønning Arnesen sa rett ut til Bergens Tidende at det ikke gitt at man har behov for det samme antallet døgnplasser år etter år. Jeg vil derfor gjerne spørre statsministeren, konsekvensen av å avvikle fritt behandlingsvalg at regjeringen ser for seg å bygge ned antall behandlingsplasser for disse pasientene? Statsminister Støre. Nei, det har ikke vi tatt noen beslutning om. Det har vært en utvikling over tid hvor døgnplasser har blitt erstattet med dagbehandling. Hvordan man i helsevesenet vil utvikle det fremover, det har ikke vi tatt stilling til som følge av dette. Denne avviklingen vil ikke innebære mindre ressurser til spesialisthelsetjenesten, la meg understreke det. Og samarbeid med private og ideelle skal reguleres gjennom langsiktige avtaler. Og sykehusene skal påse at pasienter mottar behandling gjennom denne ordningen, og at de får bli tatt godt vare på. Forslaget var at man skulle la den gjelde behandlingen 6 måneder inn i 2023. Nå har vi forlenget det 1 år, slik at de kan være trygge på den behandlingen de får videre. Så i lovforslaget så det gjort veldig klart at de som under behandling i denne ordningen som nå, skal få fullført den behandlingen. Hvordan man vekter i forhold til døgnbehandling i årene som kommer, det vil jo avhenge av behandlingstilbud og de behovene pasientene har. Jeg takker for svaret, men litt i tråd med de svarene som statsministeren også ga til representanten Asheim. Det jo sånn at mange av de behandlingsplassene som nå i full drift for å behandle pasienter med rusavhengighet, har jo ingen avtale etter 1.1.2023. Det jo det som den akutte, krevende situasjonen nå for pasienter og pårørende. Utrolig stor utrygghet. For eksempel Vitalis i Kragerø sin virksomhet, så betyr avviklingen av fritt behandlingsvalg å legge ned 85 sengeplasser innenfor tverrfaglig spesialisert rusbehandling og psykisk helsevern. Det betyr at 100 engasjerte helsearbeidere mister sin arbeidsplass og mister et veldig sterkt fagmiljø over natten. Forstår statsministeren at avvikling av dette fra 1.1.2023 uten at regjeringen kan svare på at de har bygget opp den kapasiteten til å ivareta disse pasientene, vil kunne gjøre at pasienter da får lengre ventetid? Statsminister Støre. Vi må arbeide for at denne overgangen skal gå så godt som mulig. Jeg har stor tillit til at helseregionen og sykehusene vet hvilket ansvar de har. Nå får de muligheten til å planlegge. Jeg har vært på sykehus i Telemark og hørt de utfordringene de har med et budsjett som altså har hatt penger ut til tilbud sykehusene ikke har hatt styring med. Mange av pasientene som har fått de tilbudene kommer tilbake igjen til sykehusene for behandling. Dårligere økonomi, dårligere oversikt, dårligere bruk av ressursene. Jeg legger jo til grunn at sykehusene og helseregionene nå forbereder seg på dette. De har visst det siden vi kom i regjering, at denne ordningen skal erstattes av en bedre bruk av ressursene. Og jeg legger til grunn at de forberedt på det. Mange av de tilbudene representanten nevner, jeg kan ikke referere til dette spesielt tilfellet hun nevner, vil helt trolig fortsatt være en del av et behandlingstilbud som sykehusene, helseregionene inngår langsiktige avtaler med til trygghet og valgfrihet for de som har behov. Når regjeringen og nå statsministeren snakker om utgiftene til fritt behandlingsvalg, så virker det nesten som om det penger tapt. Dette penger som brukt til å behandle pasienter som henvist av det offentlige til behandling. Fritt behandlingsvalg offentlig helsetjeneste med litt større valgfrihet, litt mer mangfold. Totalt det behandlet 80 000 pasienter gjennom fritt behandlingsvalg siden 2016. I 2021 så medførte refusjoner fra helseforetakene til fritt behandlingsvalg 0,3% av sykehusenes utgifter. Det veldig krevende å forstå at regjeringen faktisk mener at dette truer den offentlige helsetjenesten. Og når det gjelder regjeringens ansvar, så det også slik at dersom man mener at fritt behandlingsvalg i enkelte regioner går ut over det offentlige helsetilbudet eller tapper ansatte fra helseforetakene,
så kunne regjeringen gjøre noe med det. Det ligger i forskriften. Statsminister Støre. Gjør jo representanten denne ordningen så liten at den nesten ikke teller. Det jo rart når hun da påpeker at dette skal bli et veldig, veldig stort problem. Vårt poeng har vært, i et land hvor vi har helseutfordringer, vi skal løse, møte pasienter, sårbare grupper, så må vi gå veldig grundig inn og se på hvordan bruker vi ressursene. Hvordan sørger vi for at den kommer best til behovene som skal dekkes der ute i befolkningen. Fritt behandlingsvalg, slik det lagt opp, mener vi ikke har gitt et godt svar på det. Jeg trekker ikke i tvil at de som jobber på disse forskjellige institusjonene gjør en god jobb, gjør alt de kan for pasientene. Det kommer de fortsatt til å gjøre, men innenfor en annen bruk av ressursene. Vi har mangel på kritisk helsepersonell. Vi har behov for å planlegge godt, styre godt hvordan de brukes, hvordan ressursene brukes. Og denne ordningen mener vi ikke har demonstrert at har hatt påvirkning på ventetider. Det bruker ressursene på en måte som vi kan gjøre langt bedre. Og derfor det velkjent at vi mener at denne ordningen, jeg har ikke sagt at den truer helsevesenet, men jeg tror helsevesenet kan bli bedre, sykehusene kan bli bedre, tilbudene kan bli bedre.